Reven rasker over isen. Reven rasker over isen. Så får vi lov, så får vi lov. Reven rasker over isen. Hei, hei. Det er så mitt. Unge besøk, ja. Sett opp i stampen. Julvasken, virkelig. Det må være ren og fin til det skal gå og være niss og lever pakka. Her stampen er en. Den er faktisk 1 meter og 14 centimeter høy. Diameteren kan nok du prøve å anslå selv ut ifra meg oppi her. Dagens oppgave er den som klarer å gjette hvor mange liter vatten det er oppi her. Den vinner 3 poeng. Den som er nest nærmest å gjette, den vinner 2 poeng. Og den som er nest nærmest å gjette, den vinner 1 poeng. Nei, kvile det! Hva skal du gjøre oppi hen? Helt bare ha deg til å gjøre, ha deg ned på Holmsø! Ta sånn, klopp!